Velkommen til Bane NORs orientering om delutredning naturressurser. Jeg heter Jørgen Langgaard. Jeg jobber i Toge, som Bane NORs rådgiver i dette prosjektet. Jeg ansvarlig for plan- og utredningsarbeidet og skal presentere denne delutredningen. Bane NOR har utarbeidet en kommunedelplan med konsekvensutredning for nytt dobbeltspor mellom Hauge i Råde og CU til Fredrikstad, inkludert ny rådestasjon. Hensikten med denne orienteringen å gi en overordnet gjennomgang av delutredning naturressurser, som en del av konsekvensutredningen og inneholder vurderinger av tema naturressurser. Denne korte orienteringen gir altså ikke en uttømmende oversikt over alle konsekvenser, men tar for seg de mest sentrale konsekvensene av etablering av nytt dobbeltspor. Til høyre det vist noen illustrasjoner. Illustrasjonene som benyttes i denne presentasjonen viser ikke den endelige lokaliseringen og utformingen av det nye dobbeltsporet, men hvordan det kan bli seende ut. Endelig lokalisering og utforming blir først avgjort i det videre planleggingsarbeidet. En konsekvensutredning består av flere delutredninger som til sammen skal belyse alle de relevante konsekvensene av å bygge det nye dobbeltsporet. Det planprogrammet som fastsetter hvilke temaer vi skal utrede og hvordan vi skal utrede dem. Denne orienteringen tar kun for seg naturressurser, men det utarbeidet tilsvarende orienteringer for flere av de andre temaene. Tema naturressurser omfatter jordbruk, utmark, vann og mineralressurser. Tema omfatter også noen andre kategorier av naturressurser som ikke aktuelle på denne strekningen, for eksempel fiskeri. Tema naturressurser omfatter ikke skogbruk, fordi konsekvensene for skog etter metoden som benyttet blir vurdert som en ren prissatt konsekvens. Det vil si at vi i konsekvensutredningen vektlegger det som en kostnad, og ikke som en ikke prissatt verdi. På strekningen fra Haug til Skogstrand finnes det tre ulike korridorer for nytt dobbeltspor. På strekningen fra Skogstrand til Seut finnes det kun én korridor. Det planprogrammet som fastsetter hvor mange og hvilke alternativer som skal utredes i konsekvensutredningen. Illustrasjonen til høyre viser det varslede planområdet og avgrensning av korridorene. Innenfor hver korridor det definert et alternativ, som en mulig lokalisering og utforming av nytt dobbeltspor. På illustrasjonen til høyre kan du se alternativ 6A i rød farge. Alternativ 6A på strekningen mellom Haug og Skogstrand ligger i korridor øst. Nytt dobbeltspor ligger i stor grad i samme korridor som dagens jernbane fram til kommunegrensa. Fra kommunegrensa går det nye dobbeltsporet over østre del av Ørmen og krysser Seutelva ved Svirø. Ny rådestasjon ligger her på nedsiden av Strømnesåsen mot Karlshus. På illustrasjonen til høyre kan du se alternativ 5A i grønn farge. Alternativ 5A på strekningen mellom Haug og Skogstrand ligger i korridor midt. Nytt dobbeltspor ligger i dette alternativet lenger vest enn forrige alternativ og krysser over Kjelleråsen, Strømnesåsen og Kongsrud før Ørmen. Fra Ørmen alternativet identisk med forrige alternativ. Ny rådestasjon ligger her ved Arneberg. På illustrasjonen til høyre kan du se alternativ 5B i blå farge. Alternativ 5B på strekningen mellom Haug og Skogstrand ligger i korridor vest. Nytt dobbeltspor ligger i dette alternativet lengst vest av alle og krysser over Kjelleråsen, Strømnesåsen og Kil før Ørmen. Videre ligger alternativet i vestre del av Ørmen og krysser Seutelva ved Onsøy stasjon. Ny rådestasjon ligger her ved Arneberg. På illustrasjonen til høyre kan du se alternativ 2A i lilla farge. Alternativ 2A på strekningen mellom Skogstrand og Seut ligger i felleskorridoren. Nytt dobbeltspor ligger her i samme korridor som dagens jernbane, men lenger vest. Nytt dobbeltspor ligger øst for Seutelva og berget i øst, tett inntil berget. For mer informasjon om de ulike alternativene kan du lese i delutredning naturressurser. Tre begreper sentrale i vurdering av naturressurser. Verdi,
påvirkning og konsekvens. Registreringer samles først inn, og så defineres registreringskategorien. Influensområdet deles inn i delområder som gis en verdi på en skala. Påvirkning fra det planlagte tiltaket vurderes også på en skala. Verdi og påvirkning gir sammen en konsekvens. Konsekvens vurderes først for hvert delområde, og så samlet. For mer informasjon om hvordan vi har gått fram når vi har vurdert konsekvensene, kan du lese i delutredning Naturressurser. Med utgangspunkt i planområdet har vi først definert et influensområde, altså hvilke områder som kan bli påvirket av nytt dobbeltspor. Vi har så videre vurdert hvilke verdier som finnes innenfor dette området, og kategorisert disse. Områder som har like kvaliteter er samlet i større områder. Tilsammen er influensområdet delt inn i 10 delområder. De aller fleste delområdene har fått stor verdi fordi de består av dyrkamark av høy kvalitet. Disse delområdene vises med rød farge på illustrasjonene. Østfold utgjør bare 1,1% av det totale landarealet i Norge, men har 7% av landets jordbruksareal i drift og hele 20% av landets kornarealer. Østfold har store produksjoner innenfor alle av norsk jordbruks viktigste produkter. Korn, kjøtt, egg, melk, grønt og bær. Influensområdet består for en stor del av fulldyrka jord, skogsområder og spredt bebyggelse. På illustrasjonene ser dere fulldyrka jord i gul farge og dyrkbar jord i grønn skravur. Jordbruk er den klart viktigste naturressursen i dette området. Også utmark, mineralressurser og vannressurser finnes, men disse er så begrensede og har liten betydning sammenlignet med jordbruk at de ikke omtales videre i denne presentasjonen. Den dominerende konsekvensen for naturressurser som følge av alternativ 6a er at nytt dobbeltspor bryter opp store sammenhengende områder med dyrka mark av høy kvalitet på stort sett hele strekningen fra Haug til Ørmen. Etablering av nytt dobbeltspor gir også arealbeslag, fragmentering og påvirker driftsforhold. Også sør for Ørmen blir det arealbeslag, fragmentering og påvirkning av driftsforhold, men her er teigene generelt noe mindre, og dyrka mark er mer oppbrutt av skogsområder. Den dominerende konsekvensen for naturressurser som følge av alternativ 5a er stort sett som for alternativ 6a. Nytt dobbeltspor vil bryte opp store sammenhengende områder med dyrka mark av høy kvalitet på store deler av strekningen fra Haug til Ørmen. Etablering av nytt dobbeltspor gir også her arealbeslag, fragmentering og påvirker driftsforhold. Konsekvensene av alternativ 5a er imidlertid mindre enn 6a, siden det går noe lenger vest, over Kjelleråsen og Strømnesåsen. Det betyr at store områder med dyrka mark, blant annet Rådesletta, blir berørt i mye mindre grad. Den dominerende konsekvensen for naturressurser som følge av alternativ 5b er at nytt dobbeltspor vil bryte opp store sammenhengende områder med dyrka mark av høy kvalitet på enkelte deler av strekningen. Dette gjelder blant annet ved Burum, Arneberg og Kil. Etablering av nytt dobbeltspor gir arealbeslag, fragmentering og påvirker driftsforhold. Andre steder på strekningen blir det også samme type konsekvenser for naturressurser, men her er teigene generelt noe mindre og dyrka mark mer oppbrutt av skogsområder. Alternativ 2a gir arealbeslag, fragmentering og påvirker driftsforhold over kortere strekninger ved Skogstrand og Ambindre. Denne tabellen gir oversikt over foreløpige beregninger av det totale arealbeslaget for de ulike alternativene. Alternativ 6a tar desidert mest fulldyrka jord med ca. 330 dekar. 5a tar ca. 230 dekar, mens 5b tar ca. 170 dekar. De foreløpige beregningene viser altså at det dårligste alternativet for naturressurser tar ca. Dobbelt så mye fulldyrka jord som det beste alternativet. I tillegg til dette kommer noe beslag av fulldyrka jord som følge av mindre tiltak, som for eksempel driftsveier,
og omlegging av gårdsveier, som for alle alternativer foreløpig beregnet til under 30 dekar. Det må tas høyde for at disse beregningene vil endre seg etter hvert som planleggingen går over i mer detaljerte faser. Tabellen til høyre gir en oversikt over verdi, påvirkning og konsekvens for alle delområdene som definert for tema naturressurser. Jo mørkere blåfargen jo større konsekvensen. Nederst den samlede konsekvensen for tema naturressurser. Det konsekvenser for jordbruk, hovedsakelig beslag av tildyrka jord, som dominerer konsekvensene. Alternativ 6a samlet gitt stor negativ konsekvens. 5a og 5b gitt middels negativ konsekvens. 5b har det minste beslaget av fulldyrka jord og vurdert som best. 5a vurdert som nest best. 6a, som har det største beslaget av fulldyrka jord, vurdert som dårligst for tema naturressurser. Det gjort en vurdering av aktuelle skadereduserende og kompenserende tiltak i videre planarbeid for å begrense de negative konsekvensene mest mulig. Det også gjort en vurdering av hvilke undersøkelser som bør gjøres i videre planleggingarbeid. Dette kan dere lese mer om i delutredning naturressurser. For mer informasjon om vurderingene som gjort for tema naturressurser, kan man lese delutredning naturressurser som ligger tilgjengelig på Bane NORs nettsider. Spørsmål om vurderingene kan rettes til Bane NOR ved Iselin Eng eller Ken Ove Heiberg.